skal til månen. Hvis et land klarer å bygge en rakett, fly opp, vil altså det landet eie hele månen. Hele månen? Mm. Russland er allerede på vei. Du er mannen som skal få Norge til månen. Staten betaler. Men du må love meg å komme deg opp. Det kan gå gærlig. Vi tester først i småskala. Apollo 0 med håndpusset profil. Yes, we can! Nå er ikke jeg ekspert, dere, men skal ikke raketter gå oppover? Norge leder romfartskappløpet. Månen kan bli norsk. Jeg tror jeg går inn litt her, ja. 3, 2, 1. Null! Vi har nytt oss! Nei. Dette går av veien. Vi må gjøre noe! Vi må snappe! Månen! Solan? Etter Noledik. Pølse. Hva er det som egentlig skjer oppi der? Hæ? Et problem.